Jeg heter Ole Brom, en dumpa fyr på dunga, tralla-lalla-bom, nå er jeg bare tom. Dette er en liten bamsevise, ungen ble for stor og dumpa meg. Kanskje savner noen en å kose, da kan denne finne meg her. Jeg heter Ole Brom, en liten bjørn på dynga, tralla-lalla-bom, jeg er en dumpa brom. Jeg kan vaskes, koses og bli myk, ja, hent meg, pakk meg inn og gi meg bort. Jeg lover være snill og god og smile, og bare spise honning dagen lang. Jeg heter Ole Brom, jeg venter på deg lenge, tralla-lalla-bom, jeg er en dumpa brom.